Ja, det er Nils Lervik, Oskar Gutt i føring, første 100. Med høye benspark. Og han har en kroppslengde føring når han kommer opp til 150 her, Nils. Vi ser her på glimmen 1.27.3. Han har 30.3 på siste 50. Ja, da går han etter alt sannsynlighet godt under 2 minutter, 1.58, kanskje 58 høy. Ser vi KSA her med gul bade etter Kramers der på slutten. Simen Halse Larsen. Der Asker Gutten, Nils Lervik, glimrende 1.58.